Hei, velkommen til en ny video på kanalen, meg og Håpe. Og deg. Og i dag så har vi tenkt til å ha en drikk og suppe! Suppe! Hei, velkommen til en ny video på kanalen, meg og Håpe. Og deg. Og i dag så har vi tenkt til å ha vår 100. video. 100. video! Ja! Så. Da tenkte vi egentlig på at vi skulle vise noen klipp fra alt mulig rart vi har gjort, og ting og tang fra dårlig og til bra, og ja, alt mulig. Og til hender. Og til hender. Så da kan vi egentlig bare spille film. Snurre film. Snurre film. Play. Hallo, og velkommen til en ny video. Ayla, vil du ta intro? Nei. Jo. Kommer jeg ta en intro? Hæ? Kjør på. Det är intro. Hej, jag vill komma tillbaka till Thai och Ayla sin kanal. Hallå. Hej. Hej, du ska få med. Hej. Hej. Välkommen till en ny episode med Ayla Håpe och Thai. Ja. Hej, välkommen till en ny video med Ayla Håpe och Thai. Han snakker. Hei og velkommen til en ny video med oss, eller del 2, eller del 3, eller et eller annet. Ok. Oh my god! Med Ayla Håpe og Thai. Hei alle sammen, og velkommen til en ny... Fli! Hei alle sammen, og velkommen til en ny video på vår kanal med Ayla Håpe og Thai. Hei og velkommen til en ny video på vår kanal, og nå er vi på Tivoli. Hei og velkommen til en ny video på vår kanal med Ayla Håpe og Thai. Hei, velkommen til... norsk. Hei, velkommen til en ny video på vår kanal med Ayla Håpe og Thai. Hei, velkommen til en ny video på vår kanal med Ayla Håpe og Thai. Hei, velkommen til en ny video på vår kanal med Ayla Håpe og Thai. Hei, velkommen til en ny video på vår kanal med Ayla Håpe og Thai. Hei, velkommen til en ny video på vår kanal med Ayla Håpe og Thai. Hei, velkommen til en ny video på vår kanal med Ayla Håpe og Thai. Hei, velkommen til en ny video på vår kanal med Ayla Håpe og Thai. Hei, velkommen til en ny video på vår kanal med Ayla Håpe og Thai. Hei, velkommen tilbake til en ny video. Hei, velkommen til en ny video på kanalen med Ayla Håpe og Thai. Hei, velkommen til en ny video på kanalen med Ayla Håpe og Thai. Hei, velkommen til en ny video på kanalen med Ayla Håpe og Thai. Hei, velkommen til en ny video på kanalen med Ayla Håpe og Thai. Begynne! Begynne! Ja! Ja! Hva slår pumpen da? Ja, den er svær. Den pleier aldri å være der. Shit! Det var faktisk ganske hump. Så rull ned derfor den, ja, ok. Ha det. Jeg skal lykke til. Vent litt før du kjører, for jeg kommer til å dø. Ja, jeg skal vente litt. Du kommer til å hva for noe, du? Ja. Åja. Hjelig. Hjelig. Jeg blir god med dekket. Nå tar jeg opp igjen. Jeg tar den. Oi, det kommer til å svære ned bakken. Oi. Victory! Så vet jeg ikke mer om jeg vet det. Er det ikke noe feil side? Den er opp ned. Eivind, seriøst! Hallo! Hallo! Hello, up, down, upside down, peeps. Hello, peeps. Here we have the one that can't place the camera right. Altså, grunnen til at jeg kom på det her, er for at lillesøsteren min har et slim med masse skap. Jeg tror det var Google Home. Google Home bare... Jeg vet ikke hva jeg sa engang. Hey Google! Hey Google! Hey Google! Hva trist. Jeg vil ikke svare deg. Hey Google! Hey Google! Hey Google! Hola! Hola! Ding, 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 ding,
sjukke inn. Kom igjen da! Jeg hadde ikke gått fort hvis det ikke var noe her. Så lenge du er på beina dine, går det fint! Stå her! Hold you back. I wanna give you every chance. And I'll stand selv i ansiktet med en putte i ett minutt. Au! Au! Karma! Jeg skal ikke slå deg! Oi, titt! Hva skjer det? Ingenting. Nei, det er Oi, edderkopp. Edderkopp, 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 edderkopp. Du har tatt hus i kapp døren. Å, det er en dør der. Ikke glem å like, abonner og kommenter. Og så håper vi litt i video. Og ikke glem å følge oss på Instagram. Hei!